Jeg dro til Istanbul for å se Haaland toppe sesongen sin med Manchester City for å vinne Champions League. Mer IRL-content? Jeg ber ikke om mye. Kun at du abonnerer her og nå, mens du har lagt inn en like. Så la oss ta dette fra starten av. Jeg hoppet i en taxi for å komme meg til Gardermoen, for jeg mente jeg hadde selv veldig dårlig tid. Det var så mye trafikk at jeg måtte be han å slippe meg av, for å så ta flytoget. Og jeg ble enda mer stresset når jeg fant ut at sikkerhetskontrollen var så lang. Men så undervurderte jeg egentlig hvor god tid jeg hadde. Så jeg rakk å sluke i meg en svett baggies i kombinasjon med en delikat cookie før takeoff til København. Og ja, her siklet jeg. Anyways, fly rakk jeg med god margin. Etter en behagelig flytur, ventet jeg på bagasjen og rettet fokuset med å finne hotellet jeg skulle bo på. Det var jo et flyplasshotell, så rommet sin standard var greit nok. Og så trengte jeg en liten matbit, og dagens middag det ble en butter chicken. Den var sterk som fy, så jeg drakk litevis med vann. Så var det egentlig bare å chille på rommet egentlig ut dagen, for jeg tok tidlig kveld for å rekke morgendagens tidlige fly. Etter en god natt søvn, så var fokuset rettet mot å komme seg tidsnok til flyet. Men før det var det å spise meg mager på en feit frokost. Sjekk at blodsukkeret mitt var godt nok til å overleve flyturen. Og så møtte jeg på mine danske representanter fra PlayStation. For ja, denne videoen her hadde aldri blitt en realitet om ikke PlayStation hadde gitt meg denne drømmemuligheten. Så 1000 millioner takk til PlayStation her. Flyturen til Istanbul kunne ikke vært bedre. For tror du ikke jeg hadde god karma som fikk nabosettet mitt helt åpent? Som gjorde at jeg rett og slett slapp om å sitte med en forbanna stinkende bobiltysker i 4 timer. Så da smilte livet ganske greit. Hotellet vi skulle bo på var i en mega deilig område, og hotellet var i ypperste, kegeste kvalitet. Og der og da forventningene til hotellrommet var ganske store. Å fy faen! Er du seriøs? Å, helga og natt! Kødder du? Tyrkia, vis meg! Å, steike ta av dere! Mine fridge? Ok. Hallo? Det var jævla nedtur da. Men hallo, kan vi se på noe bad igjen her? Det stinker jo marmor, det stinker jo mahogni. Ja, det stinker faktisk mahogni også. Telefon på dass. Og det her var sexet da. Så meget stykk happy Johans her, boys, med tanke på rommet. Jeg digga det. Mahogni og alt mulig trebark, det gjør noe med meg. Det er morgenfinalen her. Jeg fikk ikke trykket på Haaland-print på drakta jeg fikk av NFF. Takk NFF for den. Men det jeg har tenkt å gjøre med den drakten er at jeg skal prøve å få tak i mest mulig signaturer av de icons som jeg kommer til å møte på etterpå. Og jeg skal gi bort den drakten til en av dere. En som trenger å gjøre er gå inn på Insta og følg meg der. Skriv en melding til hvorfor du vil ha den, rett og slett. Vær kul med å være sårbar med å si en ting. Jeg var sårbar når jeg startet med YouTube. Og se hvor det har ført oss. Og det her er en takk fra meg til dere, og en av dere skal få den drakten der av meg. Så får vi se hvilke icons som kommer til å signere den. Bli med. Det var lite Ricardo Kaka å se. Fordi det var tvert imot en booster over til velkomstfesten til PlayStation. Og det var en booster som egentlig skulle ta opprinnelig 30 minutter. Men det ble til 1,5 time. Fordi trafikken i Istanbul satt bånd bøtte fast. Heldigvis så kom vi frem til slutt. Og lokalet var smashing. Dekorert med PlayStation-effekter overalt. God mat, god drikke ble servert. Selv tok jeg meg et glass med solbær toddy med en helt enestående utsikt. Og så møtte jeg på kompisen min Mike Labelle. Hot boy pitcher, right? Yeah, you like this. You like this content. I knew you were actively involved again after the hot boy pitchers were going up. Og så krona kvelden seg helt med at overraskelsen med at Champions League-trofé ankom festen. Fun fact, her møtte jeg faktisk Alessandro Nesta, som bare chillet han helt maks. Etter x antall enheter, så ble vi megagire på å teste en ordentlig god kebab her i Tyrkia. Og ja, som du ser, det er for baska hektisk trafikk. Hva faen? Det er henne skjer da. Nei, det er helt sykt igjen, ass. Det er grønt, men. Skal vi ha en menu eller noe? Dette er første gang jeg også har erfart en servitør på et gattesjøkken. Anyway, rullen var himmelsko. Jeg leter det faktisk en klink 9 av 10, ass. Etter å ha fulgt opp med magesekken var det å komme tilbake til hotellet. Og det var lettere sagt enn gjort. Trafikken i kjent Istanbul-stil, mega kaos, og vi somlet seriøst i 2 timer bare av å komme oss i en taxi. Å, herregud, skal vi forbi? Nei. Jakob, hva synes du om Istanbul? Deilig by. Meget stille og rolig. Å, fy faen. Og da var vi rimelig kjørt i huet, og det brydde ikke han taxisjåføren seg noe særlig om. Vi var i seng klokka 3, tippet, og 5 timer senere hadde den store dagen kommet med Champions League-finale for tur. En rask dusj, etterfulgt med en himmelsk god frokost, gikk unna før vi hoppet oss en ny taxi igjen retning mot PlayStation House. Dette var mektige saker. Dekorert i Champions League-tematikk, og masse fete oppgaver man kunne gjøre. Men så spottet jeg en Molde-logo
Og da fikk jeg jævla sure oppstøtt. Men da passet det jo ekla godt med å se en Michael Essien skille Max der. Og da fikk jeg livsgleden tilbake med å ta et bilde med han. Og ikke minst et lite intervju med han. Michael, who is the best teammate you had in Chelsea? Best teammate? That's a difficult one. I think I'm very good with everyone. So, what about Didi? Of course, Didi is one of them, and Frank as well. Who was the best manager we had in Chelsea? Of course, I would say Jose. Also, I like Ancelotti as well. Chris Hiddink. Even though we had him for a short time. Cool. So most of the managers there, yeah. Okay, cool. Så gjennomførte jeg en del av oppgavene. Først en passningsøvelse, etterfylt med en spenstoppgave som jeg først gikk på trynet på. Men så fikk jeg en relativt respektabel score til min høyde å være. Og så til slutt gjorde jeg en footcourt challenge med predicted score på kortene. Hvor mange points da? 6 points. 6 points. Det er topp av leaderboarden, det er ganske bra. Etter en suveren seier der, så fikk vi en del fritid til å utforske Istanbul før vi skulle dra oppover til stadion. Og der spottet jeg en sånn salt bay-restaurant som vi selvfølgelig måtte teste ut. Heldigvis var ingen av drengene noen veggiser her, så vi kunne sluke oss den feiteste steiken, og den var rimelig solid. 7,5 av 10 rating. Etter et deilig måltid så tok Jakob og meg turen til hotellet igjen for å lade batteriene, og sikkerhetsspillet kan bare glemme i Tyrkia. Og når jeg ankom hotellrommet mitt igjen, så lå det en gave fra Playstation der. Og så begynte klokka å tikke mot avreise. Vi har akkurat fått billetten på telefonen her. Her er den. Og inngangen nå starter med cirka en time. Kampen starter på klokken 10 her, tyrkisk tid. Jeg tror vi skal gjennom en del middag eller noe godt å drikke, og bare kulen en del før kampen. Ikke kulen, altså. Vær til stede, gjør aktiviteter, fans og alt mulig slags, ja, gøye ting. Men ok, nå må jeg finne nøkkelkortet, så retter vi. Det har gått 2 timer nå, og nå, faktisk, ironisk nok, så beveget bussen seg. Den har satt bånd, bøtte fast, sikkert i 1 time, og da kødde jeg ikke. Jeg sov på bussen, jeg kan halvveis sånn der morgentrutt stemme. Og lengre tid skulle det ta, du. En løk hadde glemt å skru av kaffetrakteren, og det begynte selvfølgelig å brenne i byen, som skapte enda mer kaos. En dude fikk motorstopp opp i det hele her, og han stuken her da, som bare gikk rundt i midt i motorveien under kaoset her. Hva er det som skjer, liksom? Etter en grusom lang busstur hadde vi endelig ankommet stadion og Champions Village, som var et så begrenset område som PlayStation hadde en del plasser på. Og dette var virkelig fett. Fantastisk dekorasjon, fantastisk god mat, og en superlekke DJ var en av mange ting som var der. Altså, det er helt sykt spinnvilt i gang her. Og, altså sånn, jeg har aldri følt meg så spesiell for hele mitt liv, jeg. Det er ikke kødd. Nå er vi ferdig med Champions Winners, det var jævlig nice. Så ser vi stadionet, det er helt riktig om at tyrkerne har vært kling gjerne, og at det tar lengre tid før kampen starter. Så akkurat nå, så vet jeg ikke helt hva jeg skal si. Men tyrkerne er kling gjerne. Så bortsett fra at tyrkerne er kling gjerne personen jeg har lært meg, så var det endelige høydepunktet for turen rett foran oss. Vi ankom en fullstappet stadion, og var da klar for kamp. Vi går ned nå til plassene våre. Sprøt, jeg ser da! Det er helt spinnvilt. Det som er helt sykt er at det er løpebane her da. Altså, jeg har aldri vært på en stadion så stor for faktisk. Hvor mange som har 60 000? Er 60 000 mennesker her? Nei, engelsk, please. 72,000. 72,000. Altså, det danske talsystemet. Jeg har vært med 3 dansker i 2 dager. De snakker så mye om det talsystemet. Jeg skjønner ikke en dritt, men jeg kommer etter hvert. Braut, hvor er du? Se på Interfansen. Det er ingen tvil, boys, at det er Interfansen som kjører showet. Cityfansen holder jo skjeft. De sier jo ikke en dritt. De sitter på ræva sin. Jeg får gåset, boys. Det skiler i stedet vi ikke skal skile på nå. Det var en ordentlig hymne enda. Var det hymnen? Ja. Åh, faen! Hei, Knut Båland! Nå er det avspark, boys. Jeg vet ikke om jeg kan filme av kampen i seg selv. Vi har rettigheter, men der er kampen i gang! Kom igjen, Braut! Boys, det er en ting jeg egentlig har tenkt noe annet på, det er at i morgen skal jeg spille på denne arenaen der. Det synes jeg er helt sykt. Nå kan jeg endelig vise hvor rask jeg er. Johan Bale kalte jeg meg for. Ikke Christian Bale. Gareth Bale. Nå er det! Skjøp deg! Kom igjen på den her nå. Inn til Braut! Hopp av! Åh! Darling! Darling!
Jeg tror De Bruyne nå, boys, ferdig atter en gang. Han fikk en headknock av Rudiger I 2020. Og nå ser du så De Bruyne ble brutta ut, ja. Phil Foden gjør seg klar. To finaler har De Bruyne måttet gå ut på. Det en stor tap, det. Vi har spilt 42 minutter nå. Og Inter har vært jævlig flinke på å ha med alle sammen og komprimere alt sammen så tett forsvar. Fernando Silva, skjærer innover. Det Inter, vet du. Inter tar og pakker alle sammen. Nå ble jeg litt med temperatur her, altså. Kampen har tatt seg opp betraktelig, boys, I tempo. Og her da, ta da. Å, kom sånn. Nei. Jeg må beklage hvis jeg blir litt dansk, boys. Ja. Jeg har vært med tre dansker I fader meg tre dager nå. Kom nå. Jeg føler det veldig sånn første mål vinner kamp. Av alle spillere av Kanji. Hold nok helt med. Det vel? Det vel? Nei, det må sånn si på dansk. Det vel? Det var? Det vel? Dansken har helt feil. Det var ikke av Kanji, det var Rodri som skåret mål. Hold nok helt med meg. Skal jeg da. Offside. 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 Nå skjer det ting her. Sjanse, Romelu Lukaku, jeg sa det. Vi får på ett minutt siden at han dritt. Da vil du vise han da. Det boys, 5 minutter tillagstid. Nå han aldri på internasjonell. Ok, frispark I nære posisjon nå. Headet ut. Corner! Corner, boys. Det siste muligheten til internasjonell, boys. Vi kjøper corner. Og Nana blir med opp også. Asia! Det City, liksom. Ja, takk, takk, takk. Jeg ikke City-fan, men jeg selvfølgelig Haaland-fan. Så det her var sterkt, veldig sterkt. Nå går Haaland bort til trofé, boys. Nå se Haaland. Han var ristet på hodet. Det sykt fyr, ass. Han merker jeg ble drømt nå. Så etter kampen så brukte jeg bare tid til å realisere hva jeg har vært vitne til. Stolt, ydmyk og takknemlig overfor PlayStation for denne muligheten her. Og ikke minst dere lojale patrioter som alltid står meg nær hver bidig video. Jeg har bare en ting å si, og det tusen hjertelig takk. Og husk da, om du vil vinne en signert landslagsdrakt, med signaturer fra Michael Essien og flere andre icons, følg meg på Instagram for mer informasjon. Og til den tid så snakkes vi, mine vakre skatter.